Her Markus Roth helt sikker på at gull hans etter at det endelige resultatet kommer opp på stadion I Paris. Og rett etterpå ble det en klem til mamma. Det det nærmeste jeg har vært å gråte av glede, tror jeg. Men det jo helt sykt. Jeg skjønner jo ikke helt selv enda, så... Jeg var fornøyd når jeg var her og pratet med deg I går, men jeg enda mer fornøyd da. Før siste øving, 1500 meteren, leia Roth med 16 poeng på tyske Leo Neugebauer. Men med hjelp fra lagkompis Sander Skotheim sprang 22-åringen inn til et sensasjonelt norsk OL-gull. Det en 22-åring fra Lambertseter som blir olympisk mester I tikamp! For pappa og trener Espen Roth hadde gullfeberen bygd seg opp gjennom hele kvelden med et endelig klimaks. Det nesten helt uvirkelig. Det kommer til å ta tid. Altså, det klart at jeg prøver hele tiden å vise idrettsglede. Da. Det jo det jeg driver med, at jeg synes at det her så fantastisk kult. Og så jo den gleden aldri vært større, tror jeg. Det klart, nå jeg olympisk mester. Liksom. Det føles jo ikke helt riktig å si det engang. Så jeg kom hit og hadde målet om å bli bedre enn jeg gjorde I Budapest. Det nummer 8, og så blir jeg 8 plasser bedre. Så det ganske bra. Jeg fornøyd. Roth sikret også det første norske gullet I tikamp på 104 år. Så får vi se. Det var hva som blir neste. Jeg tenker det at fortsette å ha det gøy. Det funker bra til nå. Hvilke egenskaper det Markus har som gjør at han har blitt verdens beste tikjemper? Han ekstremt analytisk, tålmodig, gjerrig, og han setter seg mål og han gjør det. Han har gjort det samme nå I ett år I forhold til kosthold, ikke sant? I forhold til trening. Han hviler når han skal hvile, han sover det han skal sove, han spiser det han skal spise, og han gjør det han skal gjøre på treninga.